står nå ved bygrensen og ser over Sversland mot Bali i Ski kommune. Her har Økebergbussen sin endelige plass ved Sverslandsbyen. Fra halv seks om morgenen trekker denne bussruten sine sølvstriper gjennom bygden. Det gjør det mulig for en stor del av bygdas befolkning å ha sitt yrke i byens sentrum eller på andre fjerne plasser. Det var Odd Nord som var direktør denne dagen. Så har arbeidsreisen begynt. Stensrud landområde ble lenge drevet som ren bondehandel, men betjener nå vesentlig den omkringliggende befolkningen. Hans Bare Pedersen, som her driver butikken. Vi ser fru Pedersen bak disken, og blant annet Birgit Svartol, fru Holm, fru Voll, og Julie Gustafsen, som kunder. Og et glimt av Gro Ivi. Første stopp er Stensrud Langhandleri. Vi ser nå mot Stensrud-kjernet fra nord. Vi har Fredheim som var i kommet. Serveringssted og skysstasjon. Ruten går videre langs Stensrudkjernet. Kom kjøring med blokken til Melkerempel. Vi er her i veikrysset Enebakkveien-Sandveien, der veien i dag går opp til Kodgården. Her har vi kommet frem til Åsnes bilverksted i Sporholte like før Godheimsvingen. Et skikkelig samlingssted for bygdas motorinteresserte. Vi ser her innehaveren sammen med Knut Nilsen. Åsnes var en skikkelig tusenkunstner når det gjaldt biler. Se opp hvilestua var en av de eldste i Oslo omegn. Opprinnelig en hvilebrakke under byggingen av Storveien, men ble senere et mer besøkt sted av Ennebakk og Sigridbønner på vei til og fra byen. Vi ser Oskar Gunnarsens trelastand i bakgrunnen, og på trappen møter vi kaféverten Peder Finstad og fruen. På Godheim har det vært drevet handel i bortimot 100 år. Opprinnelig lå landhandelen oppe i den øvre bebyggelsen, men etter den store skogbrannen i 1889 brant alt ned, og ny butikk ble oppført, og her vil nå se den. Og betjeningen er Kjell Badenbyck, Mari Myhre og fru Badenbyck. Så har vi innehaveren Kjell Badenbyck, alltid med et ekte kjøpmannsliv av munnen. Og her kommer Vegas.
på jobb, og gode er en annen del. Nilsen Bjerkholt har vi slik dårlig tid i dag. Videre forbi Vellhuset Heimen, frem til Klemmetsjø gamle skole, med skolen og livårene i bakgrunnen. På Sørvål var det i begynnelsen av 20-årene en politistasjon, men da politiet så seg nødsaget til å arrestere politiet, ble stasjonen nedlagt. Senere ble det åpnet butikk i bygningen, det har vært samvirkelag i mange år, og i dag er det Abo Matsenter. Vi ser fru Svenningsen som kunde, som betjenes av fru Meili. Pølsen på vei ut, og gamle Bernt Svenningsen på vei hjem med sin alder. I kryss og innebart veien i Abrevald. Gamle skolen ble bygget ferdig i 1867, og ble fra 1910 lærerbolig, der den nye skolen står ferdig. Gamle skolen har i disse dager fått en oppgivning. Og vi ser den nye skolen i bakgrunnen. Uten følger så Enebakveien, forbi Klemmetsjø gård, Loftsjø, Mortensjø. Enebakveien, som snart kommer til å se annerledes ut. Veiarbeidene for de som i dag er E6 var her i full gang. Det er alt Kjensens fine gamle folk som her er på vei ned over Enebakveien til Bakkeløpet. En gammel slektsgård. Og en skute ned i Lundberget til endeholdeplassen på Jernbanetorget. Bussen formelig vrir seg ut av byens halvtak og opp Svartdalsveien. Arbeidsdagen i byen er slutt. Hver og en skal hjem til sin plass i bygda. Og her ser vi utover Etterstadsletta anno 1950. Og helt ferdig. Snart er bussen på hjemlige trakter og svinger ned forbi Klemmetsjø gård. Og slipper så noen av der den kommer ned til Jagroveien ved gamle skolen. Den nye skolen ser vi i bakgrunnen. Sørgård landhandleren, og nå poståpner, går tungesvink ut for å hente kveldsposten,